Selvbedraget. Norge og klimakrisen. Av Frode Fanebust. Denne boken handler om klimakrisen og nordmenns evne til selvbedrag. Forfatteren mener at politikerne er handlingslammede og nekter å innrømme at vår oljeproduksjon bidrar til krisen. Boken tar for seg hvorfor vi lar oss forlede og hva vi kan gjøre for å bidra effektivt for å løse et globalt problem. Med litteraturliste. For å lese mer om boken, klikk linken under.